Ja, da man I ferd med å gå til bords til festen på Lerkendal. Juventus I helblått med sin nye kaptein Alessandro Del Piero. Og Rosenborg altså med lagkaptein Mini og med en belgisk dommertrio ledet av Amand Ancion og med Gotthals og Rudi Lepoutre som linjemenn. Fjerde dommer også belgier naturligvis, Josef Aas og Graham Kelly fra England UEFA-delegat. Ikke fort han Edgar. Ja. Du så vel inn I noe som gikk sånn. Dårlig mottak av Roar Strand. Åh, nei og nei og nei, det en Shaggy altså. Det vil si den går jo via en spiller da. Lang skudd ifra, da var det Del Piero som skyter via. Nei, det Edgar David selvfølgelig som skyter via en Shaggy. Ja. Og gjør en anfall dessverre altså. Helt sjanseløs. Men dessverre begynte elendigheten med det dårlige mottaket til Roar Strand. Store nok folk der. Ja, Sigurd Rusfeldt. En kjempesjanse av Rusfeldt. Kjempesjanse for Rosenborg og Rusfeldt avslutter. Og nå kan Juventus takke gode gamle Michelangelo for det. Så blir Rosenborg I større grad... flytte opp laget, eller det de har gjort, lagene har vel på en måte følt hverandre litt på tenneren. Jeg skal si at det lett mot et lag som Juventus, men samlet litt av det vanlige trøkket på leken nå. Nå kommer de. Ja, hallo! Får vi plutselig en stor målsjans og en bra mulighet I løpet av et minutt. Så han tredje valg, denne Tudor. Tre VM-kamper han på til sammen 14 minutter I fotballspill. Ja, da bra jobbet. Sigurd, han må slåss. Der. Altså, det en fotball. Nei, så godt. Oi, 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 oi. Og så på 2-2. Åh, det så synd! En straffespark! Helt klart, straffespark. Det revet over enda, Roar. Ingen tvil. Et nydelig angrep. Glimrende Rosenborg-spill. Og så bra Totos her nå. Ja da. Ingen tvil, og det Alessandro Birindelli. Ja, nå må du ha... 12 minutter over 10, kjære venner, I nord og syd og øst og vest. Han nettopp vært med på en sånn straffekonkurranse, og det gikk ut til seg bra, så... Du der, du skal jeg følge med. Ja. Stammelsrud. Ja! Her han! Og det vel fortjent! Ja! Det vel fortjent! Glimrende spill av Rosenborg. Bent han brukte den bådeskutt-varianten med å bare krenke til med venstre. Se her nå.
Roar Strand blir revet over ende. Ingen tvil om straffesparket. Alessandro Birindelli. Dommeren godt plassert. Nå skal Rosenborg passe seg. Det ofte at det skjer nå. Kommer Toto Darne. Og keeper på halvdistanse. Synd at den spratte fra Toto. Han så på keeperen. Han god til akkurat det. Og Rosenborg god. Litt samme type som Inshagi, han Fonseca som prøvde seg der. Han får ikke offside nå. Synd den ikke var lenger. Sjelden til å være Toto. Ops. Ja, han der han skummel altså. Han slutter aldri å være offside. Må det være offside. Slå på den dragningen. Å, han. Halleluja. Så den dragningen til David. Også i hjemmekampen skal du gå videre. Børge Hernes. God ball. Nydelig. Åh, så redder gamle far. Sør nå. Ja, det er kjempeinnlegg av Børge Hernes den gangen her med venstre. Og, ja, det er Abdel Piero. Og kjapt tatt. Det var Runar Berg. Ja, den smalt I stangen av det. Angrik back over. Dessverre endte det på den måten. Det var et Bergdølmo. Stangen av Runar Berg. Ja, det ikke slutt enda. Nytt straffespark. Nytt straffespark. Helt klart, litt straffespark. Bra, Bini! Ja da, Orhan Pulla sinna som bare det. Det måten å gjøre det på. Sett fart, storm inn I feltet. Det var gode gamle Mini. Det var helt greit. Det var et flott angrep som gutta aldri ga opp. Stangskudd helt til å begynne med fra Runar Berg. Og det ikke tvil. Og det Davids. Det ikke tvil. Det hjelper ikke å rykke opp armene som en sånn Vincermai-gest, altså. Han skal lade venstre igjen, han skal vise... Ja, ja, vent. Nå har de spilt I 80 minutter altså på Lerkendal, og to helt klare straffespark. Det flyr der bort veggen. Ai, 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 ai. Oi, kanskje. Litt rart egentlig at Bent bruker samme ja. Taktikken, altså hardt skudd I samme hjørne. Ja, det, han jo med en gang ut etter han pulla. Ja, det så... Vel, vel, det spørs om vi får igjen den Rosenborg. Nei, det kan ha vært. Stedelsvanger straffemist det der. I en meget god Rosenborg-periode. Bra Vinsnes! Bra Vinsnes, nå det store muligheter. Flott ball til Børge Hernes. Tre mann inne foran kassa. Bra innlegg, og det Mini! Det var nesten det, luftens baron. Ja, det den femte store målsjansen til Rosenborg I andre omgang. Og de har så absolutt noe for sent å være til I føringen. Jeg må jo si det at innhoppet til Hernes, det har vært imponerende. Og så Mini. God kamp I dag, Mini. Han gir det en av Mini. Goal! Oh, hedder rett på. Det var det med han. For et nydelig angrep igjen. Toto hedder rett på Rampula. Det han håper med nå da, en belgjern. Har dømt frispark for Rosenborg. Kjører ut sånn. Ja. Fra 16 meter streken. Det jo trivelig gjort det, men... Det utrolig flott angrep igjen av Rosenborg, og imponert. De har nesten, bortsett fra skål, så har de I hvert fall I andre omgang utspilt Juventus. Var det fordi at han keeperen brukte 67,5 skritt for å få ballen ut, eller? Ja, sikkert. Da får vi... 2-1. Nei, jeg har tatt opp en her ennå. Jeg gjør vi klar. 2-1. Nå skal det være velplassert, for det mye folk der.
Kjempe den litt mer. Toto! Oi, oi, oi. Anne Fredrik. Fint ballmottak av Børge Hernes. Ung gutta imponerer her nå hos Rosenborg. Det ingen grunn til å bekymre seg over fremtiden her på Lerkendal. Det glimrende Rosenborg-spillere, men de skal til et mål. Ja, nå går det på skinna. Kommer det nå? Og kline den inn. Ja, nei! Dette har vært Rosenborgs match, og det Juventus heldig nå som går av banen igjen. Helt klart, de har hatt bare en par kvalifiserte sjanser I andre omgang. Juventus mot Rosenborgs 6-7.